Fredag 6. mai var det mye synlig politi og høy beredskap i Markens gate. Organisasjonen SIAN, Stopp islamisering av Norge, skal holde stand. Ikke alle er like fornøyde med besøket. Nei, jeg synes jo det er det tristeste med det, det er at folk i det hele tatt gidder å stille opp. For hvis ikke de hadde stilt opp, så hadde de bare stått og talt for tomme ører. SIAN er på besøk under demokratiuka som har foregått den siste uken. Det de har søkt om er å få komme og ha stand. Og det får de gjøre, for vi har ytringsfrihet. Og så har vi det store dilemmaet at de har lov til å ytre seg, men mange av de hatefulle ytringene de har drevet med er jo hatkriminalitet. Når vi prøver å snakke, jo, da kommer det en annen litt eldre muslim. SIAN er kjent for sin kontroversielle retorikk. Lederen mener at motstandere først og fremst må ha saklige argumenter, uavhengig av om folk blir såret. Folks følelser er ikke et argument. Hvis du kommer til torgs med et argument om følelser og krenkelse, da beviser det at du har ingen argumenter, du er ikke i stand til å tenke, du kan ikke delta i en politisk meningsbrytning, for du har jo ikke argumenter. I slutten av 2019 besøkte også organisasjonen Kristiansand. Det førte opptøyer etter at en koran ble tent på. Politiet har høy beredskap under markeringen. Vi planlegger jo det basert på da, både historikken til SIAN, ikke sant, i dette tilfellet, og jo historikken rundt arrangementet tidligere i år. Iben og Romania har møtt opp for å markere deres motstand mot organisasjonen. Vi pleier å lage lyd for å døve de ut, siden det hører ingen hva de har å si. Ingen rasister i våre gater! Ingen rasister i våre gater! Ingen rasister i våre gater! Markeringen gikk rolig for seg.